Could you take your seat?
anbefalt alle kalde drikkevarer. Øl og vin. Vi har også fersk mat. Vi har to typer sandwich. En med kalkun og kjeller. Nei, kalkun og ost. Og en med ost. Vi har også en kalkunsalat for salg. Som alltid på alle. Varenavnet er. It's Paris.
Oslo.
Thank you.
That's a church. Is it? Mm-hmm. That's a church. Nice. Outfit,